veldig vanskelige forholdene, det vil si den pressede farten, for å være mer korrekt. Av 2.20 i stad med samme fart. Og Evensen hopper. Og Evensen i en særklasse. Han og Slidensen bedriver jo sin egen idrett i går. Og 19,5 kommer fort opp her. Hos to dommere, 230,5 meter. For en idrettsmann, for en helg han har hatt her i Vikersund. Se på den, to ganger 19,5, tre ganger 19. Treffer godt her, synes jeg, og beveger seg, eller har fin planke ut her, og rører ikke på noen ting, og et flott nedslag. Så hvis en dommer, hoppdommer, skal kunne gi 20, hvis det er nedslaget da, så må det vel være på et sånt topp som det her. Ja, det er spørsmålet når vi i skiflygning, hva de trekker et poeng på her. Det får vi diskutere senere, og 248,9. Og da kommer Slidensen, og de beste får alltid de beste forholdene. Det er gunstigere, det blir gunstigere.